Hei og velkommen til det her Risika-webinaret, der vi skal vise vår integrasjon til SuperOffice. Denne fantastiske integrasjonen hjelper dere å effektivisere og optimalisere salgsprosessene, kredittvurderinger direkte i SuperOffice. Mitt navn er Jeanette, og jeg er ansvarlig for salg her i den norske avdelingen vår i Risika. Jeg har jobbet her i snart 2 år og sitter på Episenteret i Oslo. Hvis dere har lyst til å komme innom for en prat om kredittvurderinger eller integrasjoner, så er det bare å ta kontakt. Dagens program er en kort presentasjon av Risika. Deretter ønsker vi Anders velkommen. Han er salgsansvarlig i Siteshop, som er utviklerhuset som har laget integrasjonen til SuperOffice. Anders er en stor CRM-entusiast og brenner for kvalitetsdata i CRM. Han har jobbet med SuperOffice en årrekke både i Norge, Sverige og Danmark. Anders er dansk, men liker å teste de norske språkferdighetene, som dere kanskje hører etterpå. Dere er også velkommen til å benytte dere av vår chatfunksjon til å stille spørsmål, og de vil bli besvart løpende. Men først og fremst, hvem er Risika? Risika er en startup med ca. 50 ansatte. Vårt kjerneprodukt er å lage kredittvurderinger på alle virksomheter i Norden. Det er det vi kaller en risikascore. Risikascore er egentlig et uttrykk for sannsynligheten for konkurs de neste 12 månedene. En score i det grønne feltet er lite sannsynlighet for konkurs, og en score i det røde feltet har langt større sannsynlighet for konkurs. En annen måte å betrakte denne scoren på, hvis man ikke har en direkte kredittrisiko, er et uttrykk for den finansielle sunnheten på selskapet. Det kan være kunder, leads, leverandører eller konkurrenter som man ser på. Risika tilbyr 4 produkter. Vår plattform, som jeg skal vise dere veldig kort, den bygger på vårt eget web-API, så det er også mulig at det dere ser i plattformen kan skytes direkte inn i foretrukne systemer. Credit Automator automatiserer manuelle kredittbeslutninger på tvers av kundetyper og industrier. Og så har vi et dataprodukt som vi også selger direkte som en form for datadøms til visse virksomheter. Når vi snakker om virksomheter, så har vi tilliten til mer enn 400 selskaper i Norden. Dere kan se her noen av våre herlige kunder. Og det vi leverer utover våre kjerneprodukter er selvfølgelig integrasjoner, som vi skal snakke mye mer om her i dag. Vi leverer integrasjoner direkte inn til økonomisystemer og CRM-systemer. Her under SuperOffice, som vi gleder oss til å vise her i dag. Aller først vil jeg gi dere et kort minutt eller to sneak peek inn til Risika-plattformen. Da har vi kommet inn i Risika-plattformen, bare for å gi et lite innblikk. Her oppe så gjør du valg av hvilket land og selskap du ønsker å søke opp. Velger du det selskapet du skal sjekke. Her ser du Risikas vurdering, Risikascoren, anbefaling i forhold til kreditt og dager med kreditt, selskapets høydepunkter om det er noen løpende endringer, kredittpolitikken som er deres egen kredittpolitikk, om det er et avvik, data som ligger som bakgrunn for utregningen av scoren, historisk utvikling over tid. Hadde det vært betalingsanmerkninger, ville det kommet frem på den høyre siden. Her ser du alle generelle informasjon om selskapet, finansiell data og mulighet for å se årsregnskapet fra Brønnøysundregistrene, selskapshierarki og alle datterselskaper med status på de, hvis man ønsker å få en visning av de. Ledelse og ansiennitet på de som sitter i ledelse og styre. Mulighet for å se andre selskaper de er med i, avdekke om man har vært med i flere konkurser tidligere. Relevante finansielle nøkkeltall, en sammenligning med selskaper i samme bransje. Mulighet for å ta ut en kredittrapport og dele den kredittrapporten.
så har vi overvåkning. Her kan du da legge inn alle kunder, strukturere de som du vil, eller om det er leverandører, konkurrenter, hvordan man ønsker å legge det opp. Med mulighet for å da legge til varslinger og overvåke de på om det er endringer i status, score, kunngjøringer, betalingsanmerkninger, endrer de ledelse, adresse, andre ting dere ønsker, så får man da en e-post med varsling på det. Så har vi kredittpolitikk, som er mulighet da for å gjøre, legge inn deres egen avanserte kredittpolitikk. Det er forskjellige innstillinger, skal ikke gå nærmere inn på det. Jeg vil bare vise dere litt hvor dataen kommer fra. Det var nok omkring risika. Nå vil jeg stille over til deg, Anders, fra Siteshop, som vil fortelle mer om hvorfor Risk & Credit i SuperOffice, og vise en demo av integrasjonen. Hei, takk. Jeg heter Anders Styre. Jeg er salgsansvarlig i Siteshop og en stor CM-entusiast. Jeg har vært innenfor SuperOffice-bransjen i snart 25 år, og vet derfor hva som kreves for å få fullt utbytte av ens CRM-strategier. Svaret er rett og slett kvalitetsdata i CRM. I Siteshop lager vi derfor SuperOffice-apper som gir bedre kundedata, slik at dere kan drive bedre forretning. Men hvorfor er bedre kundedata i SuperOffice så viktig? Og det er kort fortalt, du kan bedre tilpasse og time salgs- og markedsføringsarbeidet ditt, når du vet mer om kundene og prospektene dine. Din egen organisation får mer præcis data at styre virksomheden etter. SuperOffice er jo den centrale kundeapplikationen i virksomheden din, og data må derfor være korrekt, præcis og relevant. Derfor mener jeg, at real-time risikostyring fra risika hører hjemme hos enhver SuperOffice-kund. Nu skal dere se, hvad jeg mener. Her har vi Ole. I Oles bedrift elsker de at få nye leads, som forhåbningsvis kan blive til nye kunder. Ole har fortalt mig, hvor lang tid de bruger på at gøre et projekt, prospekt om til en ny kunde. Og der er mange aktiviteter på hver nyt prospekt, så det tager cirka 11 timer hver gang. Og hvis kunden har god kreditvurdering, sender de en faktura, og så har Ole en ny kund. Men hvad om prospektet ikke bliver kreditvurderet godt? Så er de 11 timer jo faktisk bortkastet. Så derfor bruger Oles bedrift nu risika. Og siden det er tilgængeligt for salg og markedsføring direkte i SuperOffice CRM, bliver det ikke længere bortkastet tid. Lad mig vise dere, hvordan risikointegrationen fungerer i SuperOffice. Først får vi se på enkel og rask kreditvurdering i SuperOffice. Der har vi en SuperOffice-kund, Emeline Canott IT Services, og her i minikortet kan vi tjekke risika-appen direkte i SuperOffice. Her ser vi en middelrisk, vi ser kreditanbefaling lav, kanskje vi skal finde en kund, en anden kund at arbejde med, så vi kan skifte til IT Citrus. Og det er faktisk endnu værre, der er en høj risiko. Lad os se videre på næste kund. Det kan være Cloud Services. Ja, det ser bra ud. Her har vi en lav risk. Vi kan se på virksomhedsinformationerne, at de er en sund bedrift. Og vi kan se lidt flere detaljer, om vi klikker på knappen her. Og om vi ønsker at læse endnu mere om kunden, kan vi skippe direkte tilbage til Risika-platformen. Og det gør vi ved at klikke på linken her. Nu kommer vi ind i Risika-platformen, og der har vi jo alle de data, som du trænger for at se bedriftens status, regnskabstal og så videre. Et andet bra sted i SuperOffice er jo, når vi arbejder med tilbud og quotes. Der kan vi aktivere risika-appen også, og se her, om det beløbet på offerten vores
stemmer ens med det kreditmaks som Risika anbefaler på bedriften. Næste eksempel er det, som, som vi hedder kreditvurdering, inden vi læser ind nye bedrifter i SuperOffice. Man kan i stedet for at manuelt taste ind nye firmaer i SuperOffice, kan man læse dem ind direkte fra Risika. Og det gør man så her. Risika-appen startes op her på SuperOffice-logoet, og der kan vi søge frem en ny bedrift. Og husk, det er jo både dansk, svensk og norsk data. Nu søger vi frem IKEA, og der kan vi med det samme se, om bedriftene findes i SuperOffice i forvejen, og vi kan med det samme se, hvilken risikoscore og kreditvurdering de har. I tilfældet her siger den, men bedriften findes i SuperOffice, og der får du vælge præcis, hvilken en det er, og på denne metode undgår vi dubletter og andet dårlig datakvalitet. Nu kan du se, at bedriften er læst ind i SuperOffice med adresse og så videre, og vi kan med det samme se, hvor der er data i risika-appen. Det er let at læse en data. Vi kan prøve igen. Det er let, det går kjapt, og datakvalitet i SuperOffice forbliver bra altid. Vi kan prøve et andet bedrift. Vi kan tage Novo Nordisk. De findes der. Og da kan I se igen, vi har gjort et dublet-check, og Novo Nordisk findes i bagsværk, kan vi se, men vi vælger at læse ind bedriften her. Da kan vi se, de har en bra risikascore også. Så vælger vi dem der. Vi kan vælge kategori, og vi kan vælge branche. Ingen, vi læser den ind. Husk på, appen findes sprog versioneret til både norsk, dansk og svensk. Og på engelsk faktisk også. Nå, nu har vi læst ind en bedrift mere. Lad os se, om vi kan gå til den. Så bra. Og igen ser I her, vi har læst ind en ny bedrift med adresse og så videre, organisationsnummer, og vi kan med det samme se risika-appen og se kreditvurdering og så videre. Det giver os så bra data på vores prospekter og vores kunder på et altså let, raskt og nemt. Sidste eksempel, jeg vil vise dere, er hvordan vi kan få endnu dybere indsigt, så vi kan få endnu bedre timing i vores salg- og marketings arbejdsflyt. Så igen i SuperOffice kan vi klikke på ekstra webfonen, som findes her, hedder Risika, og der kan vi se lidt samme data, som vi kunne se i sidepanelet, men vi kan gå videre her og se ledelsen, altså styret, kontaktpersonerne her, vi kan se, hvor lang tid de har arbejdet i bedriften, vi kan gå videre og se virksomhedsstruktur, så vi kan se de andre bedrifter, som er i samme gruppe. Og der kan vi selvfølgelig se nogle regnskabstal også, og læse kanskje årsregnskabet direkte fra Brønnøysund, direkte i SuperOffice. Så på dette sæt og med denne appen får man let tilgang til data på hver kund, hver prospekt, så I bedre kan prioritere og bedre tage den rette beslutning om salg- og marketingsarbejdet imod denne kund. Hvor bra. Så for at summere op, kan man sige så her, at risk og kredit for SuperOffice, som jo er tilgængelig på SuperOffice App Store, installationen er super nem, brugervenligheden er super høj, og værdien i hverdagen er super mye. Så det er super. Vi har en bra liste af kunder, som bruger integrationen allerede nu. Benum er en af dem, og de er veldig fornøjt med risika-integrationen til SuperOffice. Det er bra. Og slik kommer du i gang. Du kan kontakte Risika for at få tilgang til risika-data, risika-platformen. Da kan du logge ind på SuperOffice App Store, og så kan du sign up for appen til deres SuperOffice. Om I har spørgsmål for installation, eller nogen ting andet, kan I altid kontakte Risika eller kontakte Siteshop. Mange tak for tiden. Tak fordi I deltog på min præsentation.
Takk for det, Anders. Det var inspirerende og spennende å se SuperOffice-integrasjonen live. Det håper jeg også dere syns. Som Anders sa, så er vi klare for å besvare spørsmål eller hjelpe dere i gang hvis dere har lyst til å se dypere inn i risika eller teste denne integrasjonen. Kontaktinformasjonen til meg og Anders vil dere finne på denne siden her. Og med det så vil jeg takke for at dere deltok, og ønske dere en riktig god dag videre.